Unnskyld at jeg avbryter deg. Fortell, hva ser vi på? Jo, i dag så har vi med, ja, det litt forskjellig her, og det jo gå fra medium til vi oppe på mot sterk faktisk i dag. Ok. Så det det denne siden og går oppover, eller denne siden og går oppover? Nei, vi kan jo, den tror jeg du skal ta til slutt, hvis du kommer dit. Faktisk. Og så siden du gjest, så skal du jo selvfølgelig få de største. Det skulle jo bare mangle. Ja. Her har vi jo en som ikke helt moden, så den, altså den tar vi til slutt hvis du har tid. Mm. For den jeg litt usikker på om jeg gjetanes. Mm. Men jeg lurer på om vi da begynner med en Purple Tiger. Ok, og det den lille der? Det den kameraten her. Ok. Og så går vi på da en Sweet Chocolate Øko. Mm. En økologisk sådan. Mm. Og så... Når du sier økologisk chili, hva det? Er ikke alt du har hjemmedyrket økologisk, eller hva forskjellen der? Det jeg driver med prøver jo å få til økologisk, men du har ikke lov til å kalle det det, med mindre du vet at chilien har vært dyrket økologisk i minimum 3 år. Altså 3 generasjoner busker ja, okay. skal være økologisk før du kan kalle det. Litt chili-fakta der for de som lurte på det, men det greit. Kjør på! Og så det jo da en Satan's Kiss. Den skal være sterk. Jeg har selv vært vitne til en som har spist en sånn uten å vite at den var sterk. Så den jeg litt skeptisk til. Og så har vi, det klart, da den du har bedre å vise fram. Her har vi en cherry bomb. Ja. Den jo svær, men det egentlig en, forhåpentligvis en mild chili. Ja. Så... Men for noen som sikkert lurer som ikke bevandret i chili-miljøet, har farge noe å si på smak? Eller størrelse, eller... Vanskelig å si. Jeg har ikke smakt meg gjennom alt selv enda, men alt jeg har rødt når det blir modent i hvert fall. Ja. Det kan jo selvfølgelig være variasjoner her også, men den blir gjerne sterkere jo lengre de henger, men fruktkjøttet smaker også bedre. Ok. Det blir som en grønn mot en rød paprika, ja, okay. Så vil en rød alltid være søtere. Riktig. Så jeg tror dette søte og gode paprikker. Ja, vi later sånn det. Ja. Ok, så vi skal spise chili nå, dere skal selvfølgelig få se, og den som lager noen form for lyd, eller må strekke seg etter noe vann, eller på en måte gjøre noe, ja, ta hendene opp til ansiktet eller noe sånt, har tapt da. Og straffen må jo være å ta den siste, eller noe sånt. Ja, det klart. Sånn i utgangspunkt så kan vi godt begynne med disse, for den vet vi jo cherrybomben Den har vi prøvd før. Det har vi ikke gjort, men den skal være mild. Ok, ja, men da begynner vi der. Ja. Ok. Så... Da kjører vi på. Ja, det jo ikke noe å lure på egentlig. Hele en bit? Ja, jeg er litt interessert å titte inn i måte første jeg spiser. Ja, ok. Hå! Definitivt innenfor. Men, fan mye fruktkjøtt. Nå tjukke gode vegger inn. Men frøa Den innenfor. Da synes du var den mild? Ja. Jeg har smakt mildere. Nei ja, den var... Absolutt mulig å overleve. Ja. Hvordan det i forhold til de små du fikk? Dette var sterke saker. Jeg var faktisk, synes den var... Nei, jeg tapper første runde, sorry. En liten fun fact for dere som ser på da, så hjelper jo ikke vann noe. Det gjør ting bare vondt verre. Åh, faen. Det finner den jo snart ut av. Det kunne du bare ha noen før, synes jeg. Men så velger du en hel. Jeg glemte å tygge. Tok hele. Tygget er god. Han sterk, det den. Men den absolutt mulig å overleve. Ja. Vi har 5 minutter før vi går på neste. Vi må stoppe. Okay. Da det neste mann. Ja, da... Er det kvinne, hvis du sånn, mens du er på den? Jeg vet ikke hva du... Disse to står jo omtrent likt. Ok. Jeg har dårlig erfaring med små skiller.
Det skal sies, jeg synes dem ofte har vært sterkere. Ok. Men denne heter jo Sweet Chocolate. Ja, og vi på diet, eller jeg på diet, så ja. Sør sjokolade for meg, høres bra ut. Og det har ikke noe med det å gjøre, men denne da brun før han blir moden og rød. Ja, så fordi at den brun, så det så han da. Ser ut som en god sjokolade når han henger på busken. Ok. Det er ikke noe mer hokus pokus enn det, og den ser jo litt ut som en normal chili også. Ja. Det ser som en liten paprika. Sebsin er ingen som har tatt den biten, selv om det ser sånn ut. Mm. Ja, det var jo viktig å konstatere før, at det ingen som har tatt og hjelper meg med det her. Altså. Nei, så jeg tenker det vel bare å gønne på. Ja, og da det hele på en gang, og tygge etterpå. Nei, jeg vil her også ja, du... se inn i. Jeg litt nysgjerrig, for jeg har ikke smakt på disse av dine. Det så barna dine. Vi ser bare meg før de vokser opp, ja. Og så kjenne litt på smaken før styrken tar helt overhånd. Greit, men da kjører vi. 3, 2, 1... Mye, mye kjedeligere chili i forhold. Det var lite fruktkjøtt. Ikke så mye smak i denne. Nei, men mer paprika da. Den ja. Er sterkere. Sånn, ikke styrkemessig, men smaksmessig. Mm. Ikke så søt og god som den andre var før, før han slo fra seg. Mm. Du kan ikke snakke over evner litt før jeg har kjent etter deg, men nå synes jeg smakte mindre selv. Nei, er det fordi jeg har yoghurt i munnen forresten? Jeg vet ikke. Vi burde ha begynt med denne, i hvert fall. Det er ikke noe å lure på. Men denne bygger. Denne kommer nå. Ja, den vokser på meg, denne her, altså. Mm. Men ikke... Førstemann, ut. Ja, faen, sorry. Men... Toren. Jo, denne... Ja, den sparker den nå, altså. Denne kommer den. Den kommer snikende, faktisk. Ja. Men... Nei, jeg synes ikke denne var ille, heller. Men ikke for langt nå, så god. Den mm. første var jo saftig og god. Ja. Mye fruktkjøtt. Mm. Fy faen. Han kommer etter hvert. Jeg føler meg så feil som du spiser yoghurt og sånn her, men... Ja, jeg har litt lyst på yoghurt selv da, faktisk. Mm. Oi, wow. Den etterslengeren er mye verre på den her. Ja, og langt ned i gaten, ikke sant? Den har kommet bare mer og mer nå. Mm. Mm. Oh, faen. Her må jeg bøte litt, og fy faen. Og det faen. Den er sterk, altså. Ja. Er det yoghurt til der? Dette er fortsatt en chili de kalles... Det skal være medium. Denne var lur, for den trodde jeg faktisk ikke skulle bygges opp. Denne var nesten sterkere. Ja, ettervirkningen på denne var helt jævlig. Trodde liksom du var trygg, og så begynte den å... Ja, og bite litt etterpå, ja. Da begynte den å jobbe, og den henger igjen. Ja, den er jo som en halen, som man sier. Den er veldig... Faen, altså, snill. Fy faen. Og vi har en i verste. Ja. Her er det snørre og tårer om hverandre. Dette er ikke noe veldig gledes for du får. Dette har du veldig fortjent. Da har vi spist gjennom litt frisk chili. Mm. Mm. Fått til oss litt yoghurt, kommet til oss på banna igjen. Mm. Og skal ikke tro på alt dere leser på nett. Nei. Det vi har spist i dag skal være mild chili. Ja, det skal liksom være like sterkt som det man får i butikken. Jeg tror jeg kan konstatere ganske tydelig at det ikke er sånn. Det er et hakk opp. På min kanal så kan dere også se vi prøver å spise chili i en vlogg. Jeg synes dette var verre, altså.
Det bygger. Det har vi gjort her hos deg i dag. Det har vært helt sjukt. Ja, jeg hadde faktisk ikke tenkt oss å spise fire chili på rappen, jeg heller, men vi får glede av det i morgen. Yes, bra. Så får du ha en fortsatt god dag. Ha en fin dag.